Det her ser så bra ut. Den eneste solsikka som ble litt størrelse på, den som stod i bøtta. Den står nå her. Og som du ser så har den fått en fin stamme. Her skulle det stå de tre søstre. Og det kan man jo kalle det for nå, men det var ikke det det skulle bli. Så nå flytter jeg altså solsikkene hit, også de som stod med veggen. Så her kommer det nå en til, den blir også ganske høy. Så har vi en liten en der, og en her. Men hva som er hva lenger, det aner jeg ikke. Så har vi noen spagetti-squash eller gresskar om du vil. Oppi her et sted så er det to Cheeky Prince. Blant annet den ene som står oppe etter her, knytt fast. Mer solsikke. Så er det to Crown Prince. Nå må jeg gå litt lenger bak og rundt. Skal vi se. Ikke bare å gå baklengs. Som sagt, solsikke. Noen litt mindre. Og de her rødbrune. Jeg må dele bilder hvordan de skal se ut. Dette her er rubien da. Og her blomstrer zucchinien. Oi, må visst høste litt. Jeg har nesten ikke fått noen i år. Jeg tror jeg tok av 6 stykker til nå. Og det er midt i august. Og så har vi en Crown Prince der, og en midt inni her et sted. Og så guerilla-potet. Jeg så en frukt her. Nei, den ble gul. Da var den ikke nok pollinert. De jeg har i drivhuset har jeg jo fått til å pollinere. Hurra! Dette ble det her. Skulle være de tre søstre. Jeg var nesten 30 planter med mais, men 7 tok de. Jeg vet ikke hvorfor hun absolutt kunne de her å hente. Så da er det altså guerilla-potet, solsikke, stakkare som er flyttet flere ganger, og forskjellige typer squash, gresskar. Vel, det blir det det blir. Cheeky Prince. Ja, det er jo et så bra navn. Men det er altså da det jeg pratet om forrige gang. De som jeg var med på. Det er jo ikke en konkurranse, men det er litt interessant å se. Det begynner noen av de første bladene å bli gul og vissen. Gul ytterst. Jeg har kanskje ikke nok næring. Dette er altså Cheeky Prince. Og den blomstrer litt der, ser du. De blomstrene trenger jeg ikke, fordi at jeg har, du ser den der, den har, kan jeg bare ta av. Den har visnet. Jeg klarer ikke å få nok næring til den. Men da har vi den her. Og til å begynne med, så la jeg den oppå de her rillene her. Men da satt den så fast og fikk sånne stygge merker. Så nå får den ligge litt annet. Den har ikke så Den har ikke så tydelige riller som Prinsen her. Skal vi se. Her står den. Jeg driver da med tvangspollinering. Det har jeg tatt totalt. Jeg hjelper å durte inni. Dette her er da en handblomst, ikke sant? Så jeg tar av det gule rundt, og så bruker jeg å ha den durten inni, og så pollinerer jeg ned i frukten. I blomsten da. For her, den er mye tydeligere type. Ser det ut som. Litt mindre. Kommer litt senere. Men det er nok det jeg får her inne i drivhuset mitt. Enda vi hadde en kanonvarm sommer, så er det proff oppbinding. Med t-skjorte. Så jeg klippet opp i stripe. Man tar hva man har, så her henger de. Knytt sammen har jeg også gjort. Ja. Der er altså Crown Prince, som står i den bøtta der borte. Og så står Cheeky Prince i den bøtta der. Jeg får en frukt på hver. Og ute ser det dårlig ut. Men jeg får masse grønnmasse som jeg kan bruke når jeg driver og dekker beddene mine. Det er det jeg gjør. Noe går i komposten. Den mesteparten bruker jeg til å dekke rett på beddene. For å ligge der og kompostere.
Det er jo masse bladmasse her, så på det her. Ja. Men det samme skjer jo med tomatene. Jeg vet ikke når de plutselig bestemte seg for å vokse, men det gjorde de. Det sto litt stille når det var på det varmeste her, så nå er det litt for mange her. Her ser det ut så det kommer noen inni der. Ser dere de? Ja. Det er en del tomater, men det er så langt ifra moden. Og Golden Currant har jo tatt helt av. Det står 4 planter bakerst her. Det er litt mye. Men de vokser så fort, og den skal liksom ikke kyves. Men den lager seg jo 1 million sideskudd og skyter i alle retninger, så jeg må gå inn med hard hånd og saks her. Men man har jo lyst til å få tomater på alt det her. Men hei, vi er i midten av august. Hvor mye tomater kan jeg få? I Nord-Norge. Glem ikke det. Ja, det var en liten oppdatering på prinsene. Ja, det var det. En liten oppdatering på hvordan det går med solsikkene. Ikke verdens beste, men uten tvil den meksikanske er favoritten. Og den fargen kommer faktisk ikke frem på bildene. Men når det gjelder The Cheeky Prince, så skulle jeg jo fortelle dere det at det frøet jeg har fått fra en annen YouTube-kanal som heter Richard & Paul, Hotel England, London for å være nøyaktig. Der de har dyrket masse gresskar. Og det som ofte skjer med gresskar og agurk og sånne type planter, er at de kan krysspollineres. Og da kan det bli noe helt annet enn det skulle bli. Så det som har skjedd her er da en Crown Prince. Den jeg har som heter Crown Prince her, det er frø av den de har dyrket. I og med at det er en hybrid, så vil det neppe bli det samme. Forhåpentligvis spiselig, ikke sikkert at det blir det. Men jeg tror jo hønen kan spise for det. Vi får se. Mens Cheeky Prince er da som sagt en krysning av Crown Prince, og Uchiki Curry blir da til slutt en Cheeky Prince. Genial, synes jeg. Og vi har jo testet det rundt omkring i hele verden. Har folk tatt imot frø fra akkurat den planten, eller akkurat den frukten. Så vi får se. Nå har jo min vokst litt, så jeg tenkte jeg skulle få se den før jeg gjør meg helt. Men tomatene blir jo verre. Jeg har plukket 6-7 tomater av denne Golden Currant og 1 chilega. Ellers så ser det mye grønt ut, du. Heldigvis har jeg jo faktisk første gang fått til agurk. Ser du den? Der. Det her er den tredje, den skal jeg vel slukke i dag. Senere i dag. Jeg må spise opp den jeg har. De er fantastisk godt med fersk agurk. Chiliene gikk jo ikke bra i år. Eller paprikaen, men jeg får en. Paprikaen er større enn planten. Så hvert år er forskjellig. I år har det gått veldig mye tid bort i bikubene og i hønsegården, eller dulling med hønene og kyllingene. Så, vel. Det er som jeg sier, det blir som det blir. Og det er alltid lov å prøve. Kanskje jeg prøver litt for mange ting på en gang. Kan være det som gjør at jeg ikke lykkes med alt. Men jeg lykkes jo på en måte. Fordi jeg får jo grønnmasse som jeg kan bruke på bedene mine. Og kompostere til jord. Så ja, da sier jeg takk for i dag. Så skal du få lov å se på min Cheeky Prince. Den har vokst. I et forsøk på å gi den næring bare til den her siste. Se her. Den har blitt bra stor, og nå har han fått de her rillene som jeg etterlyste sist. Men den er jo, ja, begynner å få tyngde, men den er jo langt ifra moden. Så har jeg også klippet av her. Og den som er en Crown. Den er mye mindre. Selv om han kom et par dager etter, så tilsvarer det ikke hvor liten den blir. Men jeg håper hønsen kan gjette den. Hvis ikke, kompostering.